God morgen, alle sammen. Eller god morgen, god morgen. Klokka er 10 over halv. Nei, 4:05. Jeg har nettopp kommet hjem fra jobben. Jeg har vært skikkelig sånn... Jeg har gått og tenkt på noe i hele dag, fordi jeg fikk melding av Pia til morgendag om at Christina Grimmie er død. Det er en YouTuber. Hun var også med på sesong 3 av The Voice i USA. Hun ble skutt etter en av konsertene sine i går. Og jeg bare, altså, hva i alle dager er det som skjer med verden? Liksom, når en jente på 22 år blir bare skutt. Altså, jeg bare, det er ingenting som gir mening for meg med det her, altså. Og jeg... Nei, jeg skjønner ikke helt. Tydeligvis var det en mann som hadde kommet seg inn på det konsertgreiene med 2 pistoler, og bare gått opp til henne, og så skutt henne, og så hadde broren hennes da taklet han i bakken, fordi at han ville, sånn at ingen andre skulle bli skutt eller skadet, eller at han ikke skulle skyte henne en gang til. Og så, det første som kom ut var at hun var hardt skadet, og så kom det ut det at hun overlevde ikke natta. Og jeg bare, det er helt tragisk, altså jeg har abonnert på henne kjempelenge, og en av favoritt-YouTube-videoene mine noen gang er faktisk hun og Sam Sui som synger et cover. Og altså, nei, det, ser jeg bare, dumme, dumme verden. Da begynner jeg å bli klar til å dra. Jeg har fått med den røde kjolen. Fancy. Ja, sånn at må jeg bare tømme telefonen min sånn at vloggklippet blir her hos Pia, så hun får redigert det inn i vloggen til morgen. Og så skal jeg vise dere gaven. Her er gaven til det, eller gavene. Det er 36 gaver siden han blir 36 år, nummererte fra 1 til 36. Så jeg skal ordne det da, sånn at han får i riktig rekkefølge og sånn. Så det blir spennende å se hva han synes om det i hvert fall. Så da takker jeg for meg i denne vloggen, og så ses vi igjen i morgen. Da er det jo livesending. Åh, jeg føler at det er evigheter siden vi gjorde det sist. Det er nok en stund siden nå, for jeg tror ikke vi hadde forrige uke, for å være ærlig. Ikke som jeg husker. Men uansett, folkens, ha en fortsatt kjempefin lørdag, eller søndag, når dere ser den her. Så vlogger Pia kanskje litt i kveld. Hun får besøk i dag, men jeg regner med at hun vlogger litt. Så ha det så lenge. Meg hadde dere ikke sett før i dag. Jeg hadde tenkt å starte vloggen til morgen i dag, før jeg dro på jobb, men så kjenner dere meg. Jeg... fikk plutselig mye mer dårlig tid enn det jeg trodde. Jeg står opp, jeg har god tid, og så får jeg dårlig tid. Det er typisk meg. Så jeg rakk aldri å starte vloggen, og så var jeg på jobb til klokka 6, og nå så skal jeg spise middag sammen med Mari og Maria, og det er veldig lenge siden jeg har sett dem, så nå gleder jeg meg veldig til å tilbringe kvelden sammen med dem. Da er jeg alene igjen. Klokka er snart 1:15. Det utslettet mitt har virkelig blusset opp igjen nå i det siste. Jeg vet ikke helt hva... Jeg tror det er varmen som gjør det, for å være litt lei. Jeg har med å begynne å klø mer når det er veldig varmt, spesielt når jeg er på jobb. Så jeg får kanskje begynne å ta med meg den aloe vera-kremen på jobb. Kanskje det hjelper. Men, anyway, jeg har hatt en veldig, veldig koselig kveld sammen med Mari og Maria. Og jeg gleder meg til i sommeren når Mari skal bo her i Moss litt. Og da kan vi se hverandre mer. Jeg og Guro har absolutt ikke vært flinke nok til å invitere de hjem her, eller dra på besøk i det siste. Egentlig ikke bare det siste, så vi må bli flinkere til det. Fordi at jeg har det så fint sammen med dem. Og
liksom ikke, jeg har det utrolig fint sammen med de andre vennene mine også, men det er så deilig, og der er jeg heldig når det gjelder vennene mine, eller vennene våre da. Så er jeg veldig heldig, for vi har venner som aldri dømmer, og som aldri, altså de aksepterer oss for akkurat hvem vi er. Og det er så deilig da å kunne sitte og prate om alt mulig rart mellom himmel og jord, og snakke om litt alvorlige ting, og så le og ha det gøy, og det er liksom, det er sånn det er å ha venner, det er sånn det skal være. Og man skal lytte like mye som man prater, og selv om jeg tror kanskje jeg har det med å bable i veien imellom, så kanskje jeg må bli flinkere til den lyttedelen. Men i hvert fall, jeg har hatt en kjempefin kveld, så hvis dere ser det her, Maria og Mari, så setter jeg så utrolig pris på dere, og jeg setter veldig stor pris på at dere tok turen innom og holdt meg med selskap i dag, for jeg har ikke helt vent meg til det å være alene hjemme innimellom når Guro er sammen med det, det har jeg ikke. Men i hvert fall, jeg takker for meg, eller vårs, nå, for nå må jeg bare redigere den her, så skal jeg gå og legge meg. For jeg er ganske trøtt. Men tusen takk for at dere så på i dag. Vi ses i morgen. I morgen, altså søndag, så skal vi ha livesending. Vi vet ikke helt når det blir, men det blir mest sannsynligvis sånn i 7-8-tida en gang. Men vi annonserer litt mer nøye på Snapchat og sånne ting. Tusen takk for at dere så på. Ha en flott søndag, siden dere ser den her på søndag. Og så sov godt. Mwah.